Hei, Ole Petter. Hører du meg nå? Hører deg fint. Hører deg veldig fint. Det veldig bra. Nå skal vi se. Nå skal jeg bare tune dette greiene her, og så har vi sånn, vet du. Ja. God morgen. Ja, god morgen, Ole Petter. Den flotte mannen vi har i skjermen her, det altså da Ole Petter Pollen, som sportsansvarlig i Norges Seilforbund. Og når vi nå nevner oss årsslutt og jul, så det kanskje en god idé å oppsummere året, hvordan det har vært for våre eliteseilere, hva som har vært konsekvensen av pandemien og utsettelsen av OL og så videre. Det har selvfølgelig hatt en innvirkning. Kan du gi meg en kort oppsummering? Ja, det kan jeg gjøre. Så det har jo selvfølgelig vært et spesielt år, og vi har måttet gjøre tiltak underveis, som alle andre. Så i det store og det hele så har jo vi et veldig sterkt team. Vi har et sterkere team enn på lenge. Vi har jo et vedtak nærmest, en strategi gjennom Seiltinget, som sier at vi skal forsøke å få medaljer i OL, eller skal ta medaljer i OL, og nå er det 16 år siden sist. Så vi har jo da, det har blitt gjort grep, at vi har ansatt for noen år siden Rigo som landslagssjef, og han har gjort en fantastisk jobb for oss, og hevet på en måte standarden på trening, og standarden hos trenerne og administrasjon, og også samarbeid med Olympiatoppen. Utøverne har jo merket dette ved at det har vært en kulturendring, og vi har jo vel alle sett som følger med på olympisk seiling, sett at det norske laget har hevet seg når det gjelder resultater. Som i alle lag, for vi kaller jo våre individuelle seilere for lag, så er det jo sånn at noen er helt oppe, andre er snuser på blant seks beste, for eksempel. Vi har jo vært veldig fornøyd med resultatene. Det vi er spente på, det er jo selvfølgelig, hvis det hadde vært en normal 2020, så er vi jo spente på om kontinuiteten på våre beste lag, våre beste båter, ville holde helt fram til OL, og det vet man jo aldri. Det er kun få team i verden som du vet på en måte vil være på pallen i et OL, fordi at de er gode hele tiden. Nå er det hevet norske seilerne opp på et visst nivå, men det er jo finalen vil jo være i et OL, og der har vi vet ikke nok om at de faktisk vil være på pallen. Men arbeidet som er gjort har vært helt fantastisk inntil våren 2020, vil jeg si. Og det er vanskelig egentlig å skynde seg hurtigere enn det som disse norske seilerne har gjort, for å heve seg fra et visst nivå til et annet. Alt dette er i faser, slik at du kan ikke bare begynne å trene steintøft, du må gjøre dette i riktig rekkefølge, og dette gjør man jo. Trenerne og da sportsdirektørene våre gjør dette i samarbeid med Olympiatoppen og selvfølgelig utøverne. Og så kommer vi jo da til for så vidt denne fasen som med covid, hvor vi fikk jo dette i mars, dette berørte oss selvfølgelig, utøverne ble jo sendt hjem, og vi har jo da en sportsdirektør som bor i Tyskland, og det var vanskelig å få han til Norge. Og vi gjorde noen grep i forhold til vår egen økonomi i Norges Seilforbund, som var viktig for oss for å få økonomien til å gå ihop. Og det er jo slik at vi permitterte jo da sportsdirektøren, som selvfølgelig var en upopulær avgjørelse hos mange. Men det var vi nødt til på grunn av økonomien. Så forventet vi jo at trenere og utøvere skulle ta tak i sin egen situasjon og trene steintøft gjennom covid-fasen. Og det har vi muligheten til. Og der har det nok vært. Det vi har sett er at vi har sett forskjellige måter å møte på en måte den utfordringen vi fikk blant våre topputøvere. Det er ikke så rart. Det er en veldig spesiell situasjon. Du har en ekstrem milestone som da skulle vært i fjor, i 2020, med et OL. Som de har jobbet for i veldig mange år, og så er det plutselig ikke noe av. Så noen gikk jo litt ned i kjelleren kanskje, andre så det som en motivasjon og fant løsninger, og vi kan jo tenke at vi på en måte var et land som hadde ganske åpne muligheter. Vi drev med seiling,
Vi kunne trene mye her hjemme i forhold til andre land som var mer nedstengt. Det som viser seg, det er jo det at alle land har trent steintøft gjennom denne fasen. Så det er ikke så stor endring i forhold til liksom, hvem som er god og hvem som er litt lenger ned på resultatlistene. Og det vi er veldig glad for er at vi ser mye av det samme. Vi ser mye av det samme når disse få regattaene man har seilt på etter sommeren i år. Så ser vi de samme utøverne er oppe og gjør det bra. Og vi tror jo at vi vil ha en kontinuitet og en stabilitet som gjør at vi fortsatt er veldig tett på å nå det målet om en medalje i OL i da nå 2021, altså neste år. Så hvis du ser på, det er vel kanskje da fire lag som har skilt seg ut som er i den kategorien som du snakker om, det er 49er FX, hvor det er et jentelag, og så er det Finnjolle, og så er det to laserklasser. Radial for damer og standard for herrer. Kan du si litt om de forskjellige utøverne i de kategoriene? Altså, jeg kan ikke si alt for mye om utøverne, for jeg er ikke så tett på dem som jeg, det er ikke min rolle. Jeg snakker toppidrettens sak i styret. Vi er alle involvert i dette i Norges Elfens styre, og ikke minst administrasjonen og Olympiatoppen. Det som på en måte kanskje er en større endring i forhold til fra tidligere, det er at Olympiatoppen er mye mer involvert i samarbeid med vår sportsdirektør. Det er mange flere mennesker fra Olympiatoppen som involveres mot våre utøvere. Så de kan si veldig mye mer sånn konkret om utøverne. Det vi ser i dette, det er at alle disse lagene har hevet seg. Og vi ser jo også andre seilere og båter i Norge som har gjort det. Men jeg greier ikke å si noe om de forskjellige utøverne egentlig. Det jeg håper, det er at de ser at vi har, statistisk sett, så har vi én medalje i det OL-et som vi kan muligens ta. Og jeg håper jo alle har lyst til å ta den medaljen. Og dette har jeg sagt tidligere til utøverne, og det krever en ekstrem mental fokus, mental endring, når du nå nærmer deg et eventuelt OL i 2021. Så det er ikke noe tvil om at disse teknisk sett er oppe, men nå tror jeg det vil være det mentale som på en måte avgjør for utøverne. Og det er en helt annerledes jobb enn det fysiske og det tekniske. Ja, det er vel da slik at vi hadde ganske store forventninger efter 2019, hvor vi hadde gode plasseringer, topplasseringer i mesterskap for alle de fire seilerne egentlig, altså Helene Næss og Marie Rønningen, ja, selvfølgelig, i 49er. Anders Pedersen i Finnjolle og Line Flemhøst og Herman Thomasgaard i de forskjellige laserklassene. Så forventningene har vært ganske store, så spørsmålet er vel da hvordan, og det kan ikke du svare på nå, men hvordan de har klart denne perioden som har vært litt annerledes. Så vi har sett i noen internasjonale regatter, så har det kanskje ikke gått like bra som man hadde forventet efter 2019. Men alle har nok trent hardt, både i Norge og i utlandet, så det er sikkert ikke så veldig stor forskyvning, men det er jo gjerne slik at i sesongen før OL så er det alltid noen nye som kommer og som trener ekstra hardt, og så kan det bli på overraskelser. Så det får bli som det blir, men det som er i hvert fall veldig positivt å se for oss som står på utsiden, er at det har vært arbeidet veldig bra. Det har, som du sier, vært en ny kultur i norsk helsport. Helt klart en heving av treningsnivå og fokus på dette å få det frem i store regattaer. Og det har man langt på vei lykkes med for en nasjon som har så lite ressurser som Norge tross alt har.
Og så får vi jo da bare håpe at det skal gå bra. Jeg vet ikke om du så intervjuet med Knut Rostad for en uke siden. Han snakket da veldig varmt om en annen mulig olympisk klasse, nemlig double-handed mixed offshore, som har hatt mye oppmerksomhet i den senere tid. Og da jeg spurte Rigo for et års tid siden, så sa han at det er en klasse som vi overhovedet ikke kommer til å tenke på. Det får eventuelt komme fra nedsiden, at det er seilere som tvinger seg frem og viser at de vil holde et olympisk nivå. Har det vært noen endring i det, tror du, i Norges Seilforbund i dag? Ja, altså vi lever nok i den verden at vi tror på en måte stabilitet ikke er så bra. Så det er hele tiden endringer i Norges Seilforbunds tanker. Ja, jeg har sett intervju med Knut, og Knut og jeg har jo seilt sammen i 4 år, og seilt OL sammen, så vi har nok mye sammenfallende meninger om mye. Men vi har også våre diskusjoner om en del, som også er heftige. Det som skal sies som vi har i Norge, det er at vi har, for det første så har vi jo andre lag også som ønsker å komme til OL. Og vi har en Nakra, som seiler full guffe, og som på en måte ligger litt lenger nede på resultatlistene. Men det er ikke slik at de ikke kan komme til OL i 2021. Vi har også kvalifisert et brett, og der er det også utøvere som forsøker å komme til OL i 2021. Og vi har også da en 49er for menn, som jo, hvor vi fikk jo da europamesterne for junior i fjor. Og de også ønsker å forsøke å komme til OL i 2021. Og så skal det jo sies at disse tre båtene, de har en svær jobb å gjøre. Og for å komme til OL, vil jeg tro, selv om det er ikke Norges Seilforbund som tar ut til OL til syvende og sist, der innstiller vi, og så er det Olympiatoppen eller Norges Olympisk Komité som tar ut. Men det vil si at det vi for så vidt mangler for disse båtene, det er jo enda flere regattaer som de kan bryne seg på og bevise at de har noe i OL å gjøre. Så teoretisk så kan det bli en svær tropp i neste OL for Norge. Det som vi er opptatt av hos oss, og det, du sa det jo litt, vi har jo en litt anstrengt økonomi, det har vi alltid hatt. Så det er ikke noe stor utfordring, det er ikke noe annerledes det i Norges Seilforbund enn hva det har vært de siste antageligvis 50 årene. Slik at du kan si, hva skal vi satse på? Der har vi jo uttalt at vi i dag så har vi liksom det vi kaller for såkalte vertikale linjer. Altså, du kan godt gjerne si det fra optimist eller fra de første brettene. Så går disse vertikale linjene helt opp til OL, fordi vi tenker OL i Norges Seilforbund. Og det er Seilting igjen som har bestemt det. Og der har vi jo en stor, sterk laserklasse, som gir oss to olympiske eventuelt events, som det heter, herre og kvinne. Og det samme har vi i 49er, med 49er og FX da. Så der har vi jo 29er, som er en stor klasse i Norge. Og så har vi også nå et ekstremt spennende brettmiljø som kommer, hvor de mest sannsynlige er på juniornivå, de som trener aller mest. Og vi er i dialog med disse og ønsker å hjelpe de i større grad innenfor våre budsjetter. Slik at vi har tre store vertikale linjer som vi nå kan følge. Det vil si at katamaran har vi jo ikke noe tradisjon for i Norge. Det er ikke dermed sagt at vi ikke har lyst til å støtte og hjelpe en Akra 17, men vi ønsker jo gjerne å se båter under den. Når det gjelder da ditt spørsmål som går på dette med havkappseiling, så er det jo slik at det er klart double-handed, det har jo blitt ekstremt populært det siste året på grunn av spesielt en ting, det er covid-situasjonen. Det er nok, jeg tror nok at på grunn av det så ser vi en økt popularitet og et økt fokus på dette. Og det er klart, så lenge det nå er tenkt at det skal være en double-handed klasse i 2024, så får dette enda mer oppmerksomhet også blant proffene. Og vi ser jo det samme da i Norge, at disse regattaene vi har hatt, de største regattaene, har vært double-handed regattaer for
vanlige mennesker, altså ikke olympisk satsende mennesker. Og du kan si i forhold til veldig mange andre land, så har jo ikke vi, vi har masse voksne, entusiastiske, fantastiske mennesker som steiler double-handed, men vi har liksom ikke noen satsende noen. Det vi i Norges Seilforbund krever, som da vår sportsdirektør har helt rett i, det er at vi, for at vi skal kunne støtte og hjelpe en klasse, så må vi se et initiativ fra, kan du si, langt ned den vertikale linjen. Altså vi må se klasseklubber, vi må se miljøer, vi må se interesse, vi må se resultater. Og når vi ser resultater, internasjonale resultater, så kan vi etablere et system som vi linker da blant annet inn mot Olympiatoppen. Før vi ser det, så har ikke vi muligheten, og vi har hverken økonomisk eller faktisk rett til å linke dette inn mot det vi kaller for olympisk satsing. Så noe av det første Norges Seilforbund har gjort da, i denne trenden nå, vi ser på dette store miljøet vi har i Norge, og så har vi vel vært med på å motivere og hjelpe til å etablere en klasseklubb. Og det i shorthanded. Og det ble jo da nettopp etablert med et interimstyre, og det blir et nytt styre neste vår. Og disse er jo da de som skal eventuelt også være med å forvalte en double-handed satsing. De må liksom komme ut gjennom en slik klasseklubb. Og da først, når vi ser liksom disse kriteriene for en etablert klasseklubb, et ordentlig system, resultater, kvalifiseringssystemer foreslått av klasseklubben, da kan vi si at kjempebra, nå tror vi at vi kan få båter som satser internasjonalt i det store double-head profesjonelle miljøet. Når det er sagt, så er det slik at i Norges Seilforbunds styre, så, og dette går litt på de da som har sett intervjuet med Knut, det er at vi stiller spørsmål nærmest på hvert eneste styremøte om olympisk seiling er det eneste rette for Norge. Og det er jo slik at noen er jo hoderystende når man stiller slike spørsmål, andre blir applauderende. Fordi vi ser jo det at, og vi kaller det gjerne den franske veien når vi snakker om dette i Norge, hvor det kan godt være at, eller vi vet at vi må finne alternative veier også i tillegg til OL for norske seilere. Frafallet er jo stort, det er realidrett blant ungdom og juniorer. Vi må hjelpe til å finne alternative veier og åpne de veiene. Og det gjør vi. Det gjør vi, men vi er en stor organisasjon, vi har mange medlemmer, og du kan si det er lett, det er veldig lett å si at alle sammen skal ønske seg en i boka, og seile Van de Globe, men det er jo ikke sånn det fungerer. Vi må liksom begynne i det små, og så må vi få strukturen på plass. Og så kan vi ønske oss en eventuelt skole i Norge som jobber bare med havkappseiling, som de franske skolene gjør. Og det burde vi hatt. Og det kan godt hende det kan være noe som kommer i vår neste strategi i Norges Seilforbund, at det vil være et mål for fremtiden. For det er ikke noe tvil om at vi har en kjempe forhold til havet i Norge. Vi har den lange kysten vår, vi har kjemperøffe forhold, og vil kunne skape seilere som vil virkelig kunne seile fort på de syv hav, hvis det er det som er målet. Men dette må være en strategi som kommer opp, og som folk har lyst til, og som klubber og miljøer må snakke om for å få til. Men at det er plass til det i Norge, det er jeg 100% sikker på, og at vi burde ha det, det er jeg helt enig med alle som sier at vi burde hatt det. Men det å si at vi skal få det til 2024, det er jeg mer usikker på. Da skal vi skynde oss ekstremt fort for å få til en båt til det OL-et. Nå er det jo også veldig stor usikkerhet omkring båtklassene i OL i 2024. Altså World Sailing gjorde et vedtak i Sarasota i 2018, hvor de da gikk inn for en serie nye klasser. Blant annet å slå sammen 70-klassene fra en jente- og en gutteklasse til en mixed. Fjerne finnerollen. Man skulle ha kite. Gå fra vanlig brett til brett på foiler. Og finnerollen skulle ut til fordel for double-handed mixed. Det håper man jo kanskje i World Sailing at det kommer til å gå gjennom, men i disse dager
så det møter i IOC, de har møtt i sin programkommisjon bare tidligere denne uken, og allerede neste uke så skal IOC Executive Committee, de har et møte fra 7. til 11., og da vil de faktisk bestemme hvilke klasser som skal være i OL i 2024. Og det er mange som mener, og med god grunn, tror jeg, at det er fornuftig å opprettholde de klassene som skal, særlig i Tokyo, også i 2024. Og grunnen til det er at det er kortere tid mellom OL, og at økonomien er satt tilbake i veldig mange nasjoner som en følge av denne covid-situasjonen, og at særlig i de mindre nasjonene så vil det være mindre tid og anledning til å omstille seg på nye klasser. Så det blir veldig spennende. Jeg tror seilsporten i verden holder pusten for tiden, og vi i Seilmagasinet, vi følger veldig godt med på det som skjer, og regner med at vi kunne meddele det til våre lesere så fort det foreligger en beslutning, altså da i begynnelsen av neste uke allerede. Så jeg vet ikke om du har noen tanker om det, om du ønsker å opprettholde Tinjålen, om du ser at det er større muligheter for Norge hvis det er en double-handed, eller hvis det er en, hvis det er en 74 for blandet mannskap i stedet for damer og herrer, som vi jo i dag ikke har noen båter av i det hele tatt. Ja, altså jeg har ikke ekstremt sterke meninger om det. Det har jeg aldri hatt når det gjelder båtklasser, og jeg synes diskusjoner om båtklasser både nasjonalt og internasjonalt er veldig vanskelig, og jeg synes det å måle klassene, noe man for så vidt kanskje ikke gjør her, men jeg synes det er noe av det verste vi kan gjøre i seilsport, fordi det betyr at vi disser litt i en klasse og et miljø som gjør fremragende arbeid mot og vekter mot et annet. Og vi har jo sett i Norge hvor dette går veldig fort, og det er veldig mange seilere som for så vidt bare forsvinner ut i en stor verden. Og det er masse eksempler, og vi så jo det når Europa-OL kom, så hadde vi jo en flippeklasse som var kjempestor. Det var jo 82 båter på startlinjen i Sandefjord, så vidt jeg kan huske. Og i løpet av 2 år så var klassen helt død fordi at noen ville ha inn en Europa-jolle. Jeg synes begge de båtene var helt fantastiske, så det, når det gjelder akkurat Finnjollen, så er det sånn at det er klart Finnjolle er jo en helt fantastisk båt for svære mannfolk, og de finnes det en del av, spesielt her hvor vi bor. Og nå har jo jeg selv seilt en sånn båt som krevde et sånt svært mannfolk, og det var jo Flying Dutchman. Og den som sto i trapes, den var en sånn type menneske. Så det er klart for jolleseilere, som er altså store menn som ønsker å seile jolle, så har vi jo da, hvis Finnjolle går ut, ingen jolleklasse. Og det er forskjell på en jolle og en kjølbåt. Slik at det er jo synd om Finnjolle er den rette. Altså, de er jo ekstremt gode seilere, det er ikke noe tvil om det, så alt som har med taktisk og strategi og teknikk og styrke og slike ting, det er jo like aktuelt der som på en foilende båt. Men om Finnjolla liksom da skal være, det skal være den eller en annen nykonstruksjon, det har jeg ingen meninger om. Men når det gjelder Finnjolla mot en offshorebåt, så er jo jeg opptatt av for så vidt disse vertikale linjene igjen, og det jeg tror at vi vil kunne favne om veldig mange ved å, mange seilere, ved å liksom kunne se da fra et eller annet klubbmiljø i kjølbåt, hvor junior kan gå ut av sin jolleklasse, seile små kjølbåter i alle mulige varianter av regattaer, både double-handed og med full crew eller match racing, og så videre inn i havkappseilingsmiljøer på et høyt nivå, og så eventuelt single-handed eller double-handed. Der tror jeg vi som et forbund kunne ha veldig nytte av, altså vi har mer nytte av det enn at du på en måte topper en lasersatsing hvis du blir for stor med en finjolle. Så tror jeg vi har mer nytte av denne vertikale linjen, både for å kunne tilby slik at klubbene kan lage sine store programmer, og vi kan øke økonomien. Så er det viktig for oss, tror jeg, med en kjølbåtklasse. Double-handed er jo, eller single-handed, som vi ser i disse dager med Vendée Globe, det er jo fascinerende, for det er jo eventyr. Og du kan si, det attrakterer jo ekstremt mange seere, fordi at det er et slags eventyr og noe helt uoppnåelig. Kanskje verdens tøffeste regatta. Men samtidig så har vi America's Cup, som også har ekstremt mange seere.
Så det jo eventyret disse her selger, og det tror jeg vi kan, vi har behov for også i Norges Seilforbund. Så jeg håper jo at vi kan få en kjølbåt-type klasse. Vi har jo hatt kjølbåter tidligere, vi hadde jo Solingen, vi hadde jo Starbåten for litt siden, selv om ikke seilte om natten og på havet. Men jeg er ikke redd for, jeg er veldig positiv til en kjølbåt på den måten, det er jeg. Ja, det er jo også slik at de fleste av verdens seilere seiler med kjølbåter, så vil vi være representert i OL. Men Ole Petter, nok sagt om olympisk satsing og offshore og America's Cup og alt dette som lokker i det fjerne. Du er jo også bransjemann i båtbransjen, og fortell meg litt om hvordan du ser bransjen fremover. Er det lysning? Blir det solgt flere nye båter? Er det stor vift om brukte båter for tiden, eller hvordan ser du bildet for deg? Nei, altså jeg selger jo brukte båter. Jeg har jobbet i båtbransjen i 20 år på forskjellige nivåer, og det siste året har vi solgt mye båter. Vårt team så har vi jo gjerne større seilbåter som vi er spesialister på, og det er jo vesentlig norske båter vi selger. Både på grunn av vår, håper å si, interne moms i Norge når vi er utenfor EU, og på grunn av i 2020 at det har vært vanskelig å reise til utlandet for å se på andre båter. Så du kan si det er en nyansert økning i salg i forhold til hva media kanskje skriver, på større båter, fordi det er dyre produkter. Og det å bla opp liksom over en million, 1 million til 10 millioner kroner, det er jo liksom, det er veldig mye penger for folk flest, da. Så, men vi har alle, tror jeg, som driver i denne båtbransjen, en økning. Når det gjelder generelle, som jo da vi hører fra type Navico, som Knut leder, deres data, at det er mindre salg i seilbåtbransjen, jeg tror det kommer helt åpenbart av at nå er det jo sånn at 90% vel av all produksjon av seilbåter i verden, det går til charterflåter. Og det er klart at med de tidene vi har nå, så er det ikke så mange som kan reise ut og leie en båt, eller kjøpe en båt, investere i en båt som er i et sånn yacht investment program. Og da faller produksjonen, og da lukkes jo verftene, og da ser man de tallene man ser. Så produksjonen har jo vært dårlig. Men vi har omsatt mye båter i bruktmarkedet, det har vi absolutt gjort. Nå ser vi lysninger. Vi ser jo, parallelt med at man nå snakker om kommende vaksiner, så har vi økt interesse, og vi jobber jo mye for så vidt mot større systemer i Europa, som har båter som vi kan greie å selge til nordmenn. Og de siste ukene har det vært en kjempeøkning i den interessen. Og vi er også i stand, og vi sender, det er jo folk som reiser nå, reiste i går, reiser om 2 dager, kunder vi har som reiser da til utlandet for å se på disse båtene. Og de tar da karantene når de kommer hjem, eller de blir over jul i utlandet. Så vi merker jo nå en økt interesse. Jeg tror ikke det er noe tvil om at hvis vi kommer tilbake til en normal situasjon, noe vi helt sikkert gjør, så vil jo folk ønske å reise. Det er helt åpenbart. Og da vil de store verftene komme i gang igjen, og vi vil få en økning i både produksjon og salg. Det vil vi. Mm. Ole Petter, takk for en spennende samtale om både det ene og det andre. Vi ønsker norsk seilsport alt godt i året som kommer. Det tror jeg blir et veldig spennende år. Jeg tror det blir OL i Tokyo. Og så får vi se hva som skjer i internasjonale forbundet med valg av klasse videre og sånt. Og ja, så vi får se hva som skjer. Takk for praten. Takk det samme. Lykke til. Ha det bra.